notater om tid og rom. Åpen lyst i nattemørket blomster. I skjul i nattemørket blomstene språk. Gå fra rom til rom i nattemørket. Trene på å fryse ord i tid. Skrive fram lyset i usynlig skrift. Morra. Språket legger seg kaldt mot vindusruta. Jeg våkner med et sinne. Åpenbart i kroppen, lyder av nåtid. I skjul i kroppen, hjertets lukt. Senga. Her observerte jeg først håret hennes gråne. Påstand. Kjærligheten var størst i små rom. Senga var så liten at han falt gjennom lyspartiklenes filter. En liten seng, et evig mørke, en stor kjærlighet. Lysvevens duk klebra seg til veggene. Vi lå usynlige og studerte detaljene rundt oss. Stryke hånda mot det kalde vindusglasset. Viske bort nattas begivenheter. I huset. Du er det som holder den indre monologen i gang. Din rolle er i huset. Å våkne til og sovne fra. Ditt arbeid å skissere dine vaner. Hendene bæres fra rom til rom. Du skulle ønske rommenes beboelighet hadde et navn du kunne tiltale deg ved. Ei lysende lukt. Stua med åpne vinduer, støv, gamle tremøbler, eksos, regn, ettermiddag, blomster. Kroppen er gammel og tørr, en sakte adskillelse, den gamle kroppen og verdens fuktighet. Grave hendene grådig ned i den fuktige jorda, som en siste romanse. Skrifta bærer i seg et ønske om å være selvstendig og skyte friksjonsfritt gjennom verden. Et blikk, løv eller hårstrå som løsner og faller. Å studere tomme dobbeltsenger på nært hold. Å studere tomme tallerkener på nært hold. Å studere tomme klær på avstand. Å studere tomme hus med øynene lukket.